sagt det til noen av dere som er interessert i fotball. Altså, jeg og sønnen min, Tomba, vi har vært ihuga fans i menigheten i mange år. Har vi ikke vel, Tomba? Ja, ja. Ja, altså, vi... Altså, det er jo ikke menigheten noe alminnelig som religiøse greier. Jeg er rett og slett en supporterklubb i sterkt for dere som ikke er vel. Og der har vi sveiver flagget, Tomba. Vis oss at vi sveiver. For å si det rett ut. Vi kan si det rett ut, Tomba. At vi har syntes at det Start har spilt rett og slett helt røde. Og vi kjøpte oss et sesongkort og greier. 2100 kroner, var det ikke det, Tomba? Altså, 2100 kroner, det som er greit med det, det er jo det at du blir regnet med, uansett om du går og ser for kampen. Du blir liksom på en måte til stede uten å bli fløy. Er det ikke sånn, Tomba? Og så må se det rett ut med det rene ord, altså. Den der gamle Start-sangen, den kan ikke jeg tørke seg røde. Ja da. Så vi har laget et dikt for den der... Den sangen opp, og vi ikke synger engang. Ja, på. Ja. Har du Start-sangen, ja?